fryslutene. Så glad vi ligger her. Varme, gode lavvåen. Koser oss nå. Er det jo bedre enn å være ute? Ja. Yeah. Da må man bli hjemme på. Na? Come on! Hei, hei. Hei, Kopi. Du hører hvordan vær det. Dårlig vær. Ikke bra. Men heldigvis har vi ovn. Ja, vi er vant til å ride opp stormen. Vi har suttet noen dager i lavvoen når det har regnet hele dagen. Yep. Og bare koset oss. Det er nok regn for deg, kompis. Yeah. Narki! Fint å ligge inne i når det regner. Det er greit. Jeg ligger inne i t-skjorten. Godt og varmt. Ovnen er på full mokking. Kompis bare ligger i sola. Slapper helt av. Ganske smart opplegg. Jeg lader powerbanken nå. Rett fra sola. Rett fra sola. Ikke det kult? Nå, hva han sier. Skal vi lade opp litt batterier? Drone er fjernkontrollen og... Vi skal ut og fly i det her. Scene. Det er fint det. Det er bare det er fint. Oi, oi. Se på den, bare den leirplassen. Fint. Det er oppe på kanten, ikke? Midt i villmarka. Deilig. Ganske langt i gokk. Nå har jeg jo Erik drukket, som er myrvann mitt. Et døgn og kokt vannet, det var mye jobb. Så nå skal vi hente vann, ordentlig friskt vann. Her fyller vi vann. Det ble varmt. Sikkert 20. Ja, det tror jeg. Skal vi ta et bad? Friska det? Det var ikke sandbunn. Ikke akkurat. Kompis bader. Nå går det bra, Erik. Får du fylt opp flaska? Jo. Det var varmt nå. Varmt, ja, ja. Nice. Det er bare lillepåsen. Ja. Er du over der med lille helikanoen, så er det game over uansett. Ja, da er det slutt. Ja. Nydelig plass, Erik, hæ? Det var fint. Her er en annen rokka. Så heldig å få se den i dette vær. Vi har bare vært på andre siden her. Med kajak, med packraft, med... Ikke med helikanen. Det var lenger nede. Det var sikkert nydelig. Ja. Yeah. Og i det her vær. Nydelig natur her, altså. Sykt heldig med vær i dag. Nå går vi ned mot Ulvefossen, selveste Ulvefossen. På østsiden av Anajakka. Vi har sett Ulvefossen mange ganger, men aldri fra denne vinkelen. Tenk å få oppleve Ulvefossen i sol. 20 grader.
Hei, hei! Koser oss nå! Fint her. Her er det fint. Her kanskje en av de fineste plassene jeg vet om. Jep. Pumpegorgi. Ulvefoss. En som koser seg. Åh, det var godt å bli der. Nå, Erik. Hva venter over berget? El Grande. Falsk topp. Fyrtidig. El Grande. Der er fossen. Vi nærmer oss. Wow. Det er høyt ned her, altså. For en utsikt. Det blir jo helt tullet på det her. Fuck. Oh my god. Gud, hvor fint det er. Nei, kompis. Ja, legg seg da. Her er det høyt ned, altså. Kan bare se elveåsen. Oi, oi, oi. Det er stupbratt på denne siden, Erik. Der kommer Ulvefossen ut. For noen omgivelser. Bingo! Her er vi. Ulvefossen, Gumpegorgi. Nå er vi ved kanten. Fy faen, dette blir spektakulært. Dette er ikke hver dag man ser noe sånn her sykt. Pass på ikke ramle over kanten. Oh my goodness. Oi, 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 oi. Hold kompis. Oi, oi, oi. Sinnssykt. Sinnssykt. Sjekk. Her vil man ikke ramle ut for, da er man ferdig. Det er langt ned her. Høyt ned. Høyt ned. Nå skal jeg fære enda litt nærmere. Siden man først er på denne siden, det er sjelden. Bare være jævlig forsiktig, det regner. Hæ? Åh, helvete, viskeflaska! Åh nei, den går dit! Åh faen, vi berget viskeflaska! Men satan, det var... Hjelpes! Shit! Erik! Nå tror ikke jeg det kommer noe nærmere, nei. Det er maks.
alle som sitter her og drikker vann, Erik. Den utsikten. Den ganske grei. Nå skal vi fiske. Litt sånn regnvær. Litt sånn. Det gjør ikke noe. Vi fisker uansett, ikke sant, kompis? Ja, det er sant. Litt regnvær har ikke skadet noen. Ingenting så bit. Det er ikke det så mange som har fisket her. Får du noe, Erik? Ingenting. Fy faen, det begynte å plaske. Shit. Det var plaskeregnet sitt. Fy faen. Det var kanskje ikke noe tørrflue vær. Hva du tror det blir å få her? Gjedde. Det er det som er din spesialitet. Gjedse! Hva vil vi se da? Det er djupt nok i hvert fall. Gjedse! Her kan det være fisk, altså. Han gamlingen på Coop, var det ikke han som snakket om på øversiden av Ulvefossen hvor stor ørret han hadde fått? 8 kilos. Og det sa han var vanlig. Så det kan svømme en svær ørret oppi her, det er ikke noe tvil om. Ja, det ble ikke noe fisk. Ingen fisk i dag. Vet ikke hva som skjedde med vårt legendariske hav. Det er ikke noe stier her. Regnbua. Vi hadde ikke den i fjor, men året før. Nå er den her igjen. Der borte er alvegullet nå. Det flytter seg. Det er rart. Der oppe har vi leir. Oppi der. Høyt oppi. Vi liker oss i høyden av, Erik. Ja. Det er liksom... Der er lavvann. Ja. Åh, for en utsikt, hæ? Fint vær. Fy faen. Har du greit her? Har du konge. Sitt som to ørner. Ja. Høyt på berget. Det blir lett å gå i morgen. Ja. Sola baker. Det var noen og 20 grader i dag på det varmeste. Det må det ha vært. Ja. Det var kokvarmt å gå. Svetta som to griser gikk bare i t-skjorter og det vi måtte ha på. Vi har lite brensel, vi har brukt opp alt som er her. Hvor ser man? Man ser opp. Helt rett. Og da åpner det seg mye ved muligheter. Eller hva du sier, Erik? Ja. Så det er bare å komme seg opp her. Det kommer dalene litt ved her, Erik. Tror du vi trenger mye mer? Sjekk her. Skål.
dag. Ingen fisk i dag. Hva vi gjør feil? Vi fisker jo så mye. Så i herde. Perfekte kast. Bytter utstyr, bytter flue. Kanskje det er for varmt? Det kan være at det er for varmt i vannet. Ja. Det er det jeg også tenker. Nå er det ikke rare feltrasjonene igjen på meg og Erik. Vi har, hva vi har som bonusting? Jeg har to pakker med solbærtoddy, og that's it. Vi har bare for syv dager. Seks, syv. Syv dager, og vi har vel ni dager igjen av turen. Det er matestykket går ikke opp. Vi blir jo sulte litt. Men vi var også fossen. Fy faen, det var ikke. Tre år siden sist. Da var vi på andre siden. Oi, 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 oi. Dette er bare lagret. Se den disen, Erik. Her er bare lagret på minnekortet. Prøv. Kompis er helt ferdig. Livet er best ute. Ja. Livet er best ute. Det har du et perfekt eksempel på nå. Ja. Nå koser vi oss, Erik, hæ? Jep. Fint. Du kan se på. Ikke godt å vite. Der er lavvann. Kompis. Hei kompis, hva du ser? Ser du noe? Heia gutten. Kommer du hit? Ja. Spesielt de her to siste dagene jeg har vært her. Der borte på berget. Og. Ja. Det var jo helt sinnsvakt. Helt sinnsvakt. Den her da, ørnereire. Jep. Falkenkrest. Nå koser vi oss svært, Erik. Svært. Ja. Yeah. Denne solnedgangen her, den kommer ikke hver dag. Nå sender sola sine siste solstråler. Erik. Ja. Yeah. Hva du har å si om den saken? Hun var god i dag. Hun var god i dag? Ja. Siste solstrålene. Der går solene. Nei, det jeg og Erik har lyst til å gjøre med YouTube-kanalen vår, så er store ting. Komme seg ut og få frisk luft i nasen. Dele naturen med dem som ser på. Og vise. Se på det. Det finnes så her sinnssyk natur i Norge.